vet det er så dyrt som det er. Når du får det, om du får det. Du forstod det. Ta til dømes Mrs. Bullards gamle pie-shop. Den butikken blomstrer verre kun med pusekatt og bjørn. Av en katt blir ganske lite kjøtt, det sier seg jo selv. Og det er ikke rare smaken det kan bli. Mrs. Lovett, for en herlig tankesopp. Det er løseri. Mrs. Lovett, hvordan har jeg kunnet leve uten deg i alle disse år? Tenk på dette, snakk ut av deg på år. At man vil ikke ha deg på mange år. Hva er den smaken det kan bli? Hva er den lyden som skremmer en? Hva, Mr. Todd? Hva, Mr. Todd? Hva for ei lyd? Det knaser høyt, og så flys du til stein. Ja, Mr. Todd, ja, Mr. Todd, ja, fyrst og fyrt. Og mennesket gneg på sin nestes bein. Så kryp og gjør ikke vi like ein. Ja! Dette er harde tider, Mrs. Lovett, og det krever harde tiltak. Vær så god. Rett fra omnen. Hva er det? Det er prest. Kom og smak litt prest.